Velkommen til en ny utgave av Tid for deg her på wrestling.no. Nå er det ikke lenge til ungt blod braker løs på trikkehallen på Kjelsås, og billetter kan du kjøpe på billettservice.no. Vi har allerede presentert tre deltakere i den turneringen, og hvem den fjerde deltakeren er, det må du vente litt lenger for å få vite, for i dag så presenterer vi nemlig ikke deltaker nummer 4, men en titelkamp. Daniel Sebastian vant jo Norgesmesterbeltet på Ragnarok i mars, og på Ung Blod så har han den første utfordringen sin. Hans motstander kommer fra Nordland og heter selvfølgelig Adrian Storm. Dere som har fulgt med på show og sånn tidligere har jo også sett at tidligere dommeren Sigbjørn Løset nå har fått agentlisens og har vært på utkikk etter sin første klient eller klienta. Vel, i dag kan dere også lese på wrestling.no at Siggy han har skaffet seg to veldig lovende klienter, så ta en titt på hvem de er. Ukas kamp kommer fra Ragnarok-showet og er en tagmatch. Den viser Grom Knoke, Grom Gravali og Knoke i et hardt og brutalt oppgjør mot TNT, Tommy P og TJ, fulgt av den skjønne Natasha. Så da er det bare å ønske god fornøyelse med kampen, og vi ses igjen neste torsdag. Da er vi klare for ukens kamp, og det er Grom Knoke som er på vei inn i salen her på Ragnarok. Det er Kim og forhåndskaste Vold igjen som sitter klar for å lose deg gjennom denne kampen, som er en tag-match. Her ser vi det første laget gå inn i ringen. Det er faktisk to av dem tidligere. Tag team kamerater, Grom Gravli og Knoke, sammen utgjør de laget Grom Knoke. Tydelig populær ut hos publikum. Absolutt. Ser ut som konferansieren har litt problemer med mikrofonen i dag, men jeg får også legge til at det er en gjestekonferansier i dag. Det er Sakaril, som har inntatt mitt næring. Riktig. Tidligere wrestler Sakaril skal nå prøve seg som konferansier i Rasmus Haraldsen sitt fravær. Natasha? Natasha? Er det hun? Det er hun. Det er fan som tidligere har vært sertifisert i Tommy P's kamper. Visste du om dette? Kjenner du til? Ja, det er ikke helt uautorisert Tommy P's sport. Jo, man kunne få en agentlisens for Natasha midlertidig, selvfølgelig, men... Ærlig talt, har hun noe som helst å tilføye dette her? Nei, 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 altså. Ja, vi får se. Hun er i hvert fall veldig entusiastisk og har alle gått av varme publikum opp til det de forventer. Jeg tror definitivt hun kan varme opp ting. Men Tommy Tre er jo såpass fersk at jeg synes det er litt merkelig at han tyr til hjelp av en... ja. Altså, jeg kan ikke rakke ned på henne, men spør meg da, så hadde jeg egentlig holdt meg nærmere TJ gjennom matchen her. Men TJ ser litt forvirret ut og litt oppgitt ut. Tommy Taya, han spiser publikum. Og publikum spiser han. Ja, det er jo Begges Legolas sin andre match. Første kamp hadde de jo på MMA Tag Wrestling, hvor begge tapte i semifinalen. Så
uansett hva som skjer her, nesten I hvert fall, så vil et av lagene hevde sin første seier. Ja, se her, ja. Her vi et fullstendig lag. Og så blir vi I alle fall ut med et lag. Det ser ut som denne Natasha mer interessert I å tafse på Tommy enn å hjelpe dem med hjelpe laget, for å være ærlig. Ja, det får vi se. Kampen har jo ikke begynt. Nei, men du kan jo se et tegn allerede. Hun har jo ikke akkurat skjenket TJ en tanke hittil. Det vet du hva jeg sier, ikke tankeleser. Nei, men du kan jo se. Se på jenter du sånn, så. Ja, men, her har TJ funnet en plakat. Og det en plakat av Grom Gravli som ikke... Det står bær, rett og slett. Gravli syns noe om. Nei. Det var nok ikke veldig bra spilt av TJ da, for Grom har såpass mange fans I salen, så... At en av dem ikke var helt hans fan, det får man bare leve med. Tror ikke det har vært I Telemark, disse folka som sitter I salen her? Nei, det spørste jeg. Det nemlig ikke så veldig mye sauer der oppe, det mer eplehager. Ja, Grunknokke har fordel av publikum I denne kampen. De har også fordelen av erfaring og av størrelse og styrke. Så... Okay, de litt favoritter I mine øyne, altså. Ja, du må ikke ignorere det faktum at Tiger faktisk har vært mester I tag-wrestling tidligere. Ja, da. Så det mer... flere tag-wrestling-mesterskap I den kampen her, det helt klart. Mm. Det vel egentlig bare Tommy P som den ferskeste av dem alle som... Ja, det klart. Så han får en reale spark I magen her av Grom, og så bommer han en close line. Og ut og... Nei, du... Tidligere tar toppen der, gitt. Dytter Grom inn I tæve. Og det gikk ikke den hiptosten der fra... TJ som blir sendt over, og en annen vegg. Drapper litt ekstra. Her har vi skikkelig meksikanske tilstander, Lucha. Men Grom stor, tåler mye. Dette ikke nok for å legge hånden I bakken. Til TJs frustrasjon. Hva det som skjer her egentlig? Han skal kunne ta seg klaren. Ok, se hva som foregår her. Her skal det en chop battle til. Ja, det var en liten... Jeg vet ikke om det en kamp TJ jeg har lyst til å være med I. Nei, de tre første de bare fæle, og resten enda verre. Jeg tror TJ kanskje glemte... Størrelsesforskjellen på disse to. Ja. Grom en av Norges største wrestlere. Ja, det der kjente du ikke engang. Rypedask. Og han får prøve en gang til. Ja, det det. Den kjenner man opp. Hva det nå skal han ta? Grom lader opp faktisk. Han sveiver opp armen. Ja, der går han tilbake inn. Og der setter vi kanskje en stopper for det. Nå kanskje nok, sier TJ. Nei! Nei, oh nei, oh nei, oh nei. Ja. Nei, da, det takken for skjøen. Der sier TJ at nå det nok. Ja, gi deg mens leken god, da. Dette jo wrestling. Ja. Men han gir seg ikke. Nei, det ikke det fint. Ja, hva skal man si om så? Det jo litt kredd til TJ for å gi seg, altså. Det jo land til... Men det jo samtidig domskap. Det bytte begge to, ja.
rullar till Tommy och han blir satt rätt ner här och man kommer så upp igen. Har liksom känns som ett trycken i slagen sin Tommy som Knoke har. Jag kan gärna pröva armbär men jag tror Knoke blir seilende utav den. Men nej då! Ja, Dagen satte away med spinning head scissors. Han har kanske inte krutt i slagen sin men han har tydligvis akrobatiske på ställ och här kommer med en till. Oj, den var ju flott. Detta har jag sett Tommy göra flera gånger. En slingshot, droppet med en fot och så upp på andra tauet. Vad kommer nu? Nej, det var... Oj! Ja, det var nästan som att se en klasbomber för oss. Han tål i sina gansdagar. Tror Tommy P övervärderade skaden det hade tagit på Knoke. Han var nog mer svimmel än... En sliten forløpig så tidlig i kampen. Wow. Oi! Ja, det var en slags hamburger pannekakeknep. Telemark sandwich. Ja. Telemark og Hamar. Med et lite tynt lag med moss i midten. Ja, det var en slags powerbomb. Nei, nå skjer han springer igjen her, Jo, man er nok klinkende klar på at det er hyppigheten og sånn til Tommy P. Som må settes ned. Ja. Han er rask og smidig i starten. Det gjelder bare å få ut luft av den så fort som mulig. Så er det vel egentlig det er skuring dette. Der er det en tegn med Knoke. Dobbeltimer, Tommy. Jeg har spørt om vi så en stund. Ja, det må jo bli med Norskjøl der. De kan jo ikke være to under ringen så lang tid om gangen. Når selv de teller til de. Det er bare en sånn at dommeren kan telle til fem. Blokking på begge to. Nå kan Tommy komme seg bort og bytte med TJ. Nei, han her får en drikkevann. Der ser du hva han fortsatt kan være god til. Hun gir Tommy drikke når han er tørst. Ja, hva er det godt for? Altså, han får, dette var ikke spesielt intelligent. Han får jo slukket tørsten en gang ikke annet. Og får ny energi. Og... Ja, nei, TJ's frustrasjon, jeg skjønner den. Det han trenger er en partner på et tag-team. Dette var ikke spesielt strategisk smart, synes jeg. Jeg ser Natasha spiller en rolle, men som sagt, altså, jeg nevnte dem når kampen begynte. Jeg tror hun er der mer for Tommy sin skyld enn for lagets skyld, altså. Kom. Nei, han kommer ikke opp der. Ja, bare to. Han ligger jo her under tauet også, så det er bare ikke godt å åkke sånn. Neida. Det er nok et... Det er Gromsen tur til å hoppe. Se her, ja. Nei! Ja, der ser du hva han står seg god for. Hun redder Tommy unna den sikre død. Ja. Eller en splash, da. Ja, nei, ok da. Du skal ha for den. Det var jo et smart opplegg. Så der, ja. Der har vi kampen på utsiden av ringen nå. Ja, den der går løs på Knoke. Og Tommy går inn i ringen. Hva kan Tommy gjøre her, da? TJ gidder ikke vente lenger. Nei, han har ikke fått vært med på en stund nå. Hva skjer her nå? Oi! Stupe ut på Knoke der, Tommy P. Markus Lex prøver å få ro på kampen igjen, får den. TJ tilbake i hjørnet sitt, hva er det som kommer? Hva er Grom i ringen? Hva er Grom, tenker han? Grom skal fly! Så Grom flyr! Men han traff jo sin egen mann.
alle tre I en mølje ligger slått ut. TJ, hva gjør du nå? Der kommer Gromsø opp og ser at det tatt ut duken, men se! Se på TJ! Se på TJ! Se på TJ! Dette har jeg sett han gjøre før, og det da! Moonsault! Ai, ai, han ligger som slakt! Og du skal da ta seg inn I ringen, hva hun skal? Hva nå? Hun skal stå der og gi... Alle har nå hoppet ut av ringen, og Natasha har nå stilt seg ringside. Og hun hopper ut også! Stakkars Marcus Lex, her må... Kan du faktisk se Marcus hoppe også? Jeg håper ikke Marcus Lex gjør det. Jeg har jo sett Marcus Lex da Moonsaults før, hva helst? Jeg har også sett Moonsaults fra Marcus Lex, men I dag så han her av en bedt dommer. Ja, han får, hvis han Moonsaults ut, så får han ikke flere sjanser av oss med, for å si det sånn. Der han på vei inn I ringen, Tommy på vei inn I øynene, for de har fortsatt ikke hatt en tag med TJ. Nei, alle kravler. Lang, lang rekke, men du kommer ikke fram, Tommy, og TJ igjen frustrert. Natasha står og drar I gang Tommy P. Bodyslam fra grunnen. Hallå! Det vel ikke så mye som skal til fra Grom og Knoke før de... har vunnet denne matchen, for nå ser Tommy ganske kjørt ut, altså. Ser ut som han har kontroll på ferskingen. Nei, men hva skjer? Så du tok av den slemte Tommy rett inn I Grom. Her har han vunnet til den selv. Og det en tag, og det TJ. Og TJ full av energi. I forhold til de to andre som nettopp har fått seg en smøl. To close lines, og så en ut av ringen. To tette og en badehette på Knoke. Kast til rommet våre, og inn med en albue, og I tauen, og en til! TJ eksploderer over ringen. Victory roll, 2! Nei! Jeg trodde vi skulle få TNT's første seier. Får vi superkikker! Grom har tatt tilbake. Nei, TJ tar med en DDT I bakken. Det var Groms andre DDT på kort tid. Nå vi... TJ I 120, men han har skadet beinet sitt. Ja, det ser som han bytte inn Tommy. Det ser som han har litt problemer der. Og, oi! Knoke kommer bort. Nå skjer det mye på en gang. Vanskelig å få fullstendig oversikt. Ja, og Grom beger på seg. Han ikke I posisjon. Natasha skjeller ut Grom på utsiden her. Ja, Knoke I hvert fall. Nå... Knoke, ja. Å, Flapjack! Å, se på Knoke han etter Natasha. Hva skjer nå? Å, det blir inn I ringen, så det fossefall. Å, en spitslap fra Natasha på utsiden. Det skjer for mye her, vi må ha hjelp. Ja, ok da. Innrømmer at Natasha kanskje mer underholdende enn jeg forventet. Oi! Fossefallet, men det blir en crossbody og... Men... Nei, og nei! Å, se opp her! Seieren går til Tommy P og TJ. TNT, Tommy, Natasha, TJ. Og på utsiden så vi hvordan skjedde Natasha satte kneet mellom beina på Knoke. Ja, man får si at det skjedde mye I denne kampen her. Ja, nå må det komme ut Natasha, ellers så tar Knoke det. Tommy P har vært med oss nesten hele denne sesongen. Det hans første sesong. Og det definitivt hans aller første seier. Noe som han ikke holder inne. Dette skulle deles med alle. Ja, det kan jo se ut som at han har vunnet hele titlen, men... Ja. Og her er det... TJ viser god sportsjobb. Takk inn mot sånne for kampen. Åh, det strengt tatt litt for langt av Tommy P og Natasha her, altså. Publikum elsker TJ. Tommy P elsker seg selv. Natasha elsker at han vil så med. Ja, det med... ja. Ja, da har vi sett I hvert fall en seier I denne kampen. TNT gikk av med seieren I denne matchen. Tusen hjertelig takk for deg. Vi tilbake igjen hver eneste torsdag på wrestling.no, fordi torsdager tid for deg.
han. Det det här som går drobar va? Du där är jag så nej. Slut med lobbe här va. Man med sitta här och visst du skiftar en gång? Ja. Ja, nej men alltså har du låtit mig få representera dig? Så har det där varit inga problem va? Dokke bränns lag är under resten. Det är en god idé. Får vi ha drobar resten? Ja. Du har ordnet resten. Ja, så här, så här. Ja. Sigurd er det ringt? Jeg vet telefonnummeret, ring meg! Og ikke meg gang. Ikke meg gang. Du lover hva jeg trodde? Jeg fikser hva jeg trodde. Yes! Fått oss ny manager. Ja. Sigurd løser til Rescue. Vi løser, han ordner resten. Hvis han ordner resten, så kommer jeg tenke neste gang. Det blir knallt. Åh, jeg gleder meg. Ja, vi søker. Dette blir bra. Begge to. Begge to. Ja. Du, har du rotet sammen i og til min ting? Det var ikke meg. Du, det der min. Åh. Det var den min, da. Tror jeg. Ja, det kan det.